Ok. Veldig gøy å være her og preke igjen. Jeg har vært noen torsdager som jeg ikke har kunnet vært til stede. Og jeg har gledet meg til å komme igjen i Nådekirka Kristiansand. Virkelig, virkelig gøy å se dere. I dag skal jeg snakke om noe som jeg fikk på veien døra her. Jeg skal snakke om forsoning. Og hva Gud gjorde på korset når det gjelder forsoning. Fordi at mange ganger så hører vi eller det er ikke så veldig lenge siden jeg hørte to predikanter i det siste som har sagt et vers eller sitert et vers, og så har de sitert det feil. Det kan ofte skje. Men det var en veldig sånn tydelig feil som jeg tror at de har sitert fordi at tanken har vært litt feil rundt det lenge. Og det er et vers som er i 2. Korinterbrev, kapittel 5. Der står det nemlig et vers i kapittel 5, 19. 2. Korinterbrev 5, 19. Der står det: Gud var i Kristus og forsonte verden med seg selv, så han ikke tilregner dem deres overtredelser, og har lagt forlikelsens ord ned i oss. Gud var i Kristus og forsonte verden med seg selv. Det som jeg hørte disse her predikantene si, herlige folk som jeg har stor respekt for, og som jeg lærer veldig mye av, men når de siterte det verset, så sa de, det var Gud som ble forsont med verden. Eller Gud forsonte seg selv med verden, sa de. Står det egentlig at Gud forsonte seg selv med verden? Nei, det står at han forsonte verden med seg selv. Og så er det, ja, men er ikke det det samme da? At Gud forsonte verden med seg selv, eller at han forsonte seg selv med verden? Nei, jeg mener at det faktisk ikke er helt det samme. Og vi skal se en annen plass også, hvor det står om forsoning av Gud. Romerne 5, fra vers 10. 5-10. Om vi ble forsont med Gud ved hans sønns død, for om vi ble forsont med Gud ved hans sønns død, da vi var fiender, skal vi så mye mer bli frelst ved hans liv etter at vi er blitt forsont. For om vi ble forsont med Gud ved hans sønns død, da vi var fiender, skal vi så mye mer bli frelst ved hans liv, etter at vi er blitt forsont. Så her ser vi at det kommer en frelse som skjer etter at vi er blitt forsont. Og så er jo spørsmålet, når skjedde forsoningen? Og hvem ble forsont med hvem? Min tanke var veldig mange år. Den var at Gud forsonte seg med oss på korset. Og jeg husker selv at det er ikke mange år siden så forkynte jeg at Gud på en måte, han var ferdig med å være sinnet på korset. Og etter korset så var han ikke sinnet lenger, kan du si. Han var forsont med menneskene da. Og jeg skal gi dere en historie. Jeg skal lage en historie nå. Hvis vi dikter en historie, og vi sier at lage historien om meg selv og naboen. La oss si at naboen heter Karlsen. Og så sier vi det sånn at jeg låner hva trenger jeg? Jo, jeg låner en skikkelig god en drill av Karlsen en dag. Så en dag låner jeg drillen til Karlsen. Meg og Karlsen er gode venner, og jeg låner drillen hans. Og så bruker jeg den til å montere et IKEA-kjøkken, pluss at jeg bruker den til mye annet. Og til slutt så finner jeg ut at nå må jeg levere den tilbake igjen. Men
Jeg må bare skru litt til, så jeg må bare fikse noe, og i det jeg gjør det, så ødelegger jeg hele drillen. Og så vet jeg at Karlsen han er himla glad i denne drillen sin, så når jeg da skal levere denne tilbake igjen, så tenker jeg, oi, dette her blir ille. Så jeg tør faktisk ikke helt å se han ansikt til ansikt. Så jeg rett og slett bare legger han på døra og går hjem på dagen når jeg vet at Karlsen er på jobb. Og så går jeg hjem igjen og prøver å unngå Karlsen, fordi at i mitt hode nå så vet jeg at Karlsen, han er ikke blid på meg. Fordi nå har jeg ødelagt hans drill. Og i mitt hode så tenker jeg også det at den der... Ja, la oss si at jeg synes det er gøy med golf, og vi skal på en golfspilling på golfbanen om en uke. Så tenker jeg, jeg lurer på om jeg la være å stille opp, for at Karlsen er nok ikke blid for meg nå. Nå fikk han en drill som bare var, som var ødelagt på døra, og her tør ikke jeg å stille opp. Så jeg la være å gjøre det. Og jeg kjenner bare det jo lengre tida går, jo mer kjenner jeg på det at jeg klarer ikke å treffe han ansikt til ansikt, og i mitt forhold til Karlsen blir jo ikke noe særlig bra. Hvis vi da ser på Karlsens side, så skal vi lage to historier. Den ene historien er den som jeg tror er sannheten. Det er at Karlsen, når han finner drillen, så blir han oppgitt på meg. Og tenker, her burde han jo for det første kommet ansikt til ansikt. Og han burde be meg om tilgivelse. Så det som jeg tenker da, det som Karlsen gjør da, det er at han blir faktisk oppgitt og irritert på meg. Og han... Og han tenker de tankene som jeg tror om han. Så jeg tror rett og slett det at Karlsen er sur, og sannheten er at Karlsen er sur. Og sannheten er at Karlsen tenker, nei, da vil jeg jammen meg ikke spille golf med Håkon. Og dette her da er det jeg vil kalle begge sur situasjon. Skal jeg kalle det for det? Der både meg jeg er sur, ikke fordi at Karlsen har gjort noe, men jeg er sur fordi at forholdet mellom meg og Karlsen har blitt dårlig. Og jeg er litt redd for å treffe Karlsen. Mens godeste Karlsen, han er sur fordi at jeg har ødelagt hans drill, og ikke bedt han om tilgivelse, og ikke kommet ansikt til ansikt. Og så har det blitt en konflikt som det trengs forsoning. Og her er det en sur-sur konflikt, der... Begge trenger å forsones med hverandre. Sant? Ja. Og det tror jeg er den typen konflikt de fleste tror at det har vært mellom menneskene og Gud. Den konflikten at menneskene har syndet mot Gud, de har ødelagt drillen til Gud, og Gud, som da vi bruker Karlsen som bilde, han på grunn av synden så trekker han seg unna oss og vil ikke være sammen med oss. Og så lenge ikke vi liksom, dette ikke er gjort opp, bedt om tilgivelse for, betalt for, og så videre og så videre. Jeg hadde ikke kommet og betalt for denne drillen, sant? Det er et godt bilde på det. Så vil ikke Gud da, a.k.a. Karlsen, eller hvordan man skal si det, vil ikke da være sammen med oss, eller kan ikke være sammen. Han vil egentlig, men han kan ikke på grunn av synden. Nå skal jeg lage et litt annet bilde, historie 2 av dette her. Det er altså jeg som har ødelagt en drill. Jeg har lånt drillen til Karlsen, for dere som kom inn litt sent. Karlsen er da min nabo. Og så har jeg ikke tørt å vise meg for Karlsen, og Karlsen har da funnet denne drillen. Og jeg tør ikke være sammen med Karlsen. Jeg tør ikke se han ansikt til ansikt. Men saken er den at når Karlsen kommer ut på trappa, og han finner denne drillen, og den er ødelagt, så tenker Karlsen, vet du hva? Jeg er så glad i han der Hornland, at det spiller ingen rolle. Jeg kjøper meg en ny, jeg har rikelig med penger, jeg kan kjøpe meg en ny drill.
Og jeg synes det er så fint dette forholdet vi har sammen, så jeg vil veldig gjerne fortsatt ha dette forholdet her. Så drillen går i søpla, han kjøper seg en ny drill, og i hans hode så er han ikke sur, han er ikke sur på meg. Men han kjenner jo det at han skulle gjerne vært sammen med meg. Men hver gang han på en måte prøver å komme bort, så han ringer på, og ingen åpner, og ønsker å være sammen med meg. Men på grunn av noe som har skjedd, han skjønner egentlig ikke helt. Nå vet vi jo det, at Gud skjønner hva som skjer. Men Karlsen i denne historien, han skjønner ikke helt hva som skjer. Men han får jo ikke kontakt med meg, og jeg unngår han hele tiden. Fordi jeg tror at Karlsen er sur, mens han egentlig ikke er sur i det hele tatt. Han vil bare være sammen med meg, men jeg dukker jo da ikke opp når vi skal treffes som avtalt, og så videre. Og han står på golfbanen og sier, hvor er du, Håkon? Sier han. Og jeg har løpt og gjemt meg, og dekket meg til. Neida. Nei, men rett og slett, det er jo et bilde på Gud og menneske, som jeg vil ha fram her. Så det som jeg synes er litt spennende her da, fordi at den der sur-sur konflikten, der begge er sure, der trengs begge å forsones med hverandre. Karlsen trenger å forsones med meg, og jeg trenger å forsones med Karlsen. For at vi skal kunne gå på golfturnering og så videre sammen, så må det skje en forsoning hos begge. Mens den andre historien, der trengs det ikke forsoning hos Karlsen. Det trengs bare at jeg forsones med Karlsen. Og det er sånn jeg tror at det er mellom menneskene og Gud, og har vært mellom menneskene og Gud, fram til korset. For på korset så står det ingenting, altså i denne Bibelen her, gjerne, jeg utfordrer dere, prøv å finne en plass der det står at menneskene ble forsont, nei, at Gud ble forsont med menneskene. Det står ingen plass om at han forsonte seg med menneskene. Alle plassene det står om forsoning, så står det at han forsonte oss, altså menneskene, med seg. Og her står det, jeg kan lese litt før, i Romerne 5, fram til det verset, fra vers 8. Men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. For hvor mye mer skal vi da, når vi nå er blitt rettferdiggjort ved hans blod, ved ham bli frelst fra vreden? For om vi ble forsont med Gud ved hans sønns død, da vi var fiender, skal vi så mye mer bli frelst ved hans liv etter at vi er blitt forsont. Så her ser vi at forsoningen skjer først, frelsen kommer etter. Hvorfor skjer forsoningen først? Jo, forsoningen skjer på korset. Gud forsonte verden med seg selv. Hele verden ble forsont med Gud på korset. Og så i Korinterne, som vi la oss i sted, så står det, han har lagt forsoningens ord ned i oss. Og så står det, så står vi da i en sendetjeneste på Kristi vegne, som om Gud selv inderlig formaner ved oss, vi ber på Kristi vegne, la dere forsone med Gud. Det verset, la dere forsone med Gud, på engelsk så finnes det også en oversettelse som sier, be ye reconciled, altså vær forsont. Det handler ikke om at du skal forsone deg med Gud, det handler om at du skal se at du er forsont. Sant? På samme måte som det står i Romerne som jeg leste, at vi ble forsont med Gud ved hans død da vi var fiender. Sant? Hvor mye mer skal vi bli frelst ved hans liv etter at vi har blitt forsont? Så frelsen, når skjer frelsen? Frelsen skjer når vi skjønner at vi er forsont med Gud. Det er akkurat på samme måte som tilgivelsen. Jeg trodde også, med tilgivelse, så trodde jeg det var sånn at
at jeg ble tilgitt. Altså hvis vi tenker forholdet meg og Karlsen da, så tenkte jeg at det var sånn at helt til jeg tør å komme til Karlsen, ringe på døra, og først selvfølgelig da betale for alt sammen, og så be han om tilgivelse, da først tilgir Karlsen meg. Sant? Men jeg tror ikke det var sånn med Gud. Jeg tror at Gud, det står her, han forsonte verden med seg selv, og så står det, så han ikke lenger tilgir dem deres overtredelser. Faktisk, det ordet så han, eller slik at han, det finnes ikke på grunnteksten. Det står, han tilregner ikke dem deres overtredelse på grunnteksten. Men vi trengte at Jesus døde på korset. Vi trengte at synden ble lagt på Jesus. Vi trengte at vi var i Kristus, eller på korset. Vi døde med han på korset. Og vi trengte at all synd ble renset en gang for alle der. Ikke for at Gud skulle bli igjen. For at Gud skulle bli kvitt sin vrede som han har bært på i 4000 år. Eller hvor mange millioner år du tenker jorda har fantes. Når Gud er i Kristus og forsoner verden med seg selv, så er det ikke han som blir forsont. For den tradisjonelle tanken, det er at Faderen trenger å forsones med menneskene. Faderen har en vrede overfor menneskene. Faderen må ha, han kan ikke tilgi før det er betalt. Og så kan man si, ja, jo, men var det ikke sånn under loven? Jo, det var sånn under loven. Og det er det som, det blir litt vanskelig å forklare, fordi at du har to ting her. Du har loven, og du har hele menneskeheten. Og loven kommer inn i menneskeheten, altså i historien til menneskene, til et folk som er jødene. Pakten som... Og der var det sånn at det var... skal vi se det i Hebreerne det står. I Hebreerne står det nemlig det at... må jeg klare å finne det da, for det er den... Ja, jeg tror ikke jeg finner det sånn på direkten nå, så jeg bare tar det sånn som jeg husker det. Og det står det at i loven så er ikke tilgivelse uten det blodsutgivelse. Sant? Men det står, i samme setning så står det at det er under loven, så er det ikke tilgivelse uten blodsutgytelse. Så under loven så trengstes det et offer. Loven var sånn at det måtte offres for at han skulle tilgi. Sånn var den pakten der. Men før loven, står det i Romerne, da... Skal vi se. For også, skal vi se, da står det at, nemlig at synden ikke var tilregnet. Det står... For også i tiden fram til loven var synden i verden, men synden blir ikke tilregnet når det ikke er noen lov. Likevel hersker døden fra Adam til Moses. Så det at synden ikke ble tilregnet når ikke det var noen lov, betyr ikke at da var det helt greit. Nei, det var ikke greit, for døden hersker i alle mennesker. Den kom ved fallet. Sant? På den dagen skal du dø, sier Gud til Adam og Eva. Og hva er denne døden? Jo, denne døden er å ikke kjenne Gud. Liv, dette er evig liv, å kjenne Faderen. Det motsatte av liv som Jesus kommer med, er død å ikke kjenne Gud. Og det som vi ser da, er at fram til loven kommer, så er ikke synden tilregnet. På samme måte som hvis det ikke var noe lov som sa at du... la oss si at det var ikke noe fartsgrense i Norge. Det var ingen lov som sa at du har ikke lov å kjøre over så og så mye. Så var det ingen som kunne tilregne deg brudd på det. For så lenge det ikke var noe lov, så kunne du heller ikke straffes for brudd på en lov.
Så utenom loven så kunne du ikke straffes med det. Men i loven, når det kommer en lov, sant? Hvis jeg kjører for fort nå, som kan være fristende, jeg har kjøpt meg motorsykkel, vet du, så finnes det straff. Sant? Fordi at det er en lov som sier at der er det 80 zone, jeg har ikke lov å kjøre mer enn 80. Og da finnes det en lov, og når det finnes en lov, så kan jeg tilregnes for brudd på den loven. Men hvis ikke det fantes en lov, så kan jeg ikke tilregnes bruddet på den loven. Men det betyr ikke at det ikke er noen konsekvens. La oss si at det ikke fantes noen lov i Norge for å kjøre for fort. Betyr det at det hadde vært greit? Da, det er kanskje noen som synes det hadde vært greit, men det kunne være ganske mange konsekvenser som det hadde ført til. Folk hadde kjørt for fort, og det kunne skje masse ulykker og så videre. Og begynner vi å snakke om andre lover, for eksempel at det ikke er lov å drepe, ta liv, så begynner vi å snakke om virkelig ille konsekvenser, og så videre og så videre. Så i Norge så trenger vi lover. Og vi kristne tror gjerne at budene, de 10 bud og Moseloven, er på en måte funker på samme måte nå, at vi trenger de for å leve et godt liv. At vi trenger Moseloven for å leve et godt liv. Så derfor så tenker vi at, ok, fram til loven kom, så ble ikke synden tilregnet, men så kom heldigvis så kom loven, tenker vi kristne kanskje. Jeg tenker ikke det, men det er kanskje noen kristne som tenker, heldigvis så kom loven, så fikk de skikk på folket. Men det var jo egentlig ikke det som skjedde. Ja, det ble jo ikke noe skikk på folk i det hele tatt. Men jeg kan bare snakke for min egen del. Jeg har trodd at loven har vært et bilde på hvordan Gud er. Jeg har trodd at loven viser oss virkelig hva Guds store ønske med oss. Det er at du skal ikke gjøre det, du skal ikke gjøre det, og du skal gjøre det, og du skal gjøre det. Og at måten han skal få oss til å gjøre det og det og det og det, er ved bud, altså bokstavens vesen, som det står om. Men det finnes en mye, mye bedre vei, fordi at saken er den, er at vi mennesker, for det første, så klarer ikke vi å bokstaver, en lov, bud og regler, det vil aldri gjøre at vi gjør noe bedre. Altså, er noe snillere. Det vil aldri funke sånn, for vet du hva loven gjør? Den i stedet for fordømmer oss. Og loven blir senere kalt for fordømmelsens tjeneste, eller dødens tjeneste, inngravert på steiner. Og vi vet hva som var inngravert på steiner, det var de 10 bud. Så loven kunne ikke gjøre det. Og i tillegg, hvorfor sendte da Gud loven? Var det for å skjerpe oss? Nei, det var for å vise oss at det var ikke den måten vi kunne få et godt liv, ved å skjerpe oss og gjøre så godt vi kunne. For loven er bare ekstremversjonen på treet med kunnskap om godt og vondt. Og det, den tanke, de løgnene og det tankemønstret og det tankesettet som kom ved treet med kunnskap om godt og vondt. Loven er ekstremversjonen som kom til et folk for å vise oss at det var ikke mulig, og for at fallet skulle bli større, står det. Loven kom for at fallet skulle bli større. Det står også i romerne. Jeg mener på også det i 5. Så for å skjønne det, så må vi gå tilbake til det treet med kunnskap om godt og vondt. Det som var problemet hos Adam og Eva, det var at de trodde løgnene til djevelen. De trodde løgnene om at de manglet noe, eller at de kunne bli noe. De kunne bli mer lik Gud. De kunne få noe som gjorde at det ble bedre for dem. Og derfor så prøvde de å gjøre noe for å oppnå dette. Og sånn, det førte til at de spiste av treet med kunnskap om godt og vondt. Jeg tror at det treet heter treet med kunnskap om godt og vondt, fordi at nå begynte menneskene å jage etter å gjøre mest mulig godt og minst mulig vondt for å prøve å oppnå noe de trodde de manglet. Og helst fra Gud da.
Og det prinsippet der, det fungerer nå i alle mennesker. I kjøttet til alle mennesker, altså i det kjødelige sinn til alle mennesker, så prøver vi å gjøre det gode og unngå å gjøre det vonde for å oppnå mer liv. For å oppnå mer fred, mer glede, for å bli mer lykkelige, og så videre og så videre, så prøver vi å gjøre mest mulig godt og minst mulig vondt. Vi har forskjellige skala og tanker om hva som er godt og hva som er vondt. Spør du en satanist, så har han sine ting som er godt, og sine ting som er vondt, altså sine ting som er bra for han, og sine ting som er negativt for han. Og han vil også ha den samme tanken, gjør mest mulig av dette, minst mulig av dette, så får jeg det bra. En som er karrierejeger og tenker at hvis jeg bare får den beste jobben, han vil også jage etter det samme, hvis jeg gjør disse, det og det og det, unngår å gjøre det og det og det, så blir jeg lykkelig. En kvinne som ikke har en mann, vil tenke, og som tenker at hvis jeg bare får en mann og familie, så blir jeg lykkelig, vil jage etter det samme han, hun også, vil tenke det er det gode jeg må gjøre, det er det vonde jeg må unngå å gjøre, sånn og sånn og sånn, for å bli lykkelig. Og sånn jager vi menneskene hele tiden etter fullkommen fred, fullkommen lykke, fullkommen tilfredshet i livet. Og det jaget der, det kommer helt fra treet med kunnskap om godt og vondt. Og det jaget der er også et jag som menneskene gjør overfor den Gud de tror på. Noen tror på mange guder, noen tror på én Gud, noen tror på og så videre, sant? Men uansett så vil du se det i alle religioner, at det er jaget om å tilfredsstille den Guden ved å gjøre det gode og unngå å gjøre det vonde. Det ligger i alle religioner. Og jeg så det på en tv-serie her om en religion, og da var det liksom å få poeng hos Gud, sant? Som det gjaldt. Og det er klart at når jeg ser tilbake på min reise som en kristen, så holdt jeg vel egentlig på å prøve å få poeng hos Gud, jeg også. Ved å prøve å søke han mer, ved å be mer, ved å prøve å leve mer rett, ved å prøve å synde mindre, og så videre, gjøre mindre og mindre vondt, og mer godt, så prøvde jeg å se mer av fred, få mer Guds kraft til å funke i mitt liv mitt, og så videre, og få mer glede, og så, alle disse tingene her. Og hos meg så kom jeg i hvert fall ikke til det jeg håpte på. Jeg fant ikke der. Og til slutt så ga jeg bare opp. Sa bare til Gud at du tar bare kalle, for jeg kava sånn i min eget, i mitt kristenliv. Ved å faste, synge lovsanger ble også noe man gjorde for å få Gud til å svare. Altså hvis jeg sang lovsanger, så kunne jeg gjøre det, og gjorde jeg det lenge nok, så kom Gud og svarte med en premie, alltid på seg. Jeg tenkte jo aldri at det var premie, for da ble det plutselig, sant? Men jeg tenkte jo, altså i min blindhet, så tenkte jeg at hvis jeg bare bruker masse tid med han og synger lovsanger nå, så vil han svare meg som en nesten premie eller betaling på det. Det kalles for et lovsangsoffer. Og Jesus ble offret en gang for alle. Han er et fullkomment offer, og det trengs ikke mer offer. Sant? Så det trengs ikke offres mer. Og det var under loven at det skulle offres. Sant? Under loven skulle det offres. Var det fordi at Gud skulle vise oss at jeg er en Gud som vil at dere skal offre til meg? For det er egentlig offring er egentlig et hedensk eller avguds prinsipp som ligger i alle mennesker, som ligger i kjøttet, for det handler også om å gjøre mest mulig godt og minst mulig vondt. Hvis jeg har såret en venn, så kan jeg prøve å offre noe for å gjøre opp igjen, for å bli kvitt min dårlige samvittighet. Så kan jeg prøve å offre til den. Selvfølgelig går ikke jeg å tenne røkelse på utsida av døra, eller offrer en katt på utsida av døra til han. Det gjør jeg selvfølgelig ikke. For det vil jo ikke hjelpe.
Men kan være at jeg gir noen blomster og forskjellige ting som jeg liksom prøver å blidgjøre igjen vedkommende. Så det ligger også i oss mennesker at vi prøver å blidgjøre mennesker rundt oss med å gjøre mest mulig godt, og også offringer av gode gjerninger, offringer av gaver osv. Men også ligger den der i vårt kjøtt. Før trodde jeg at det lå i ånden, men det ligger jo i vårt kjøtt, i vårt kjødelige sinn, at vi prøver å offre gode gjerninger til Gud, for at han igjen skal betale tilbake igjen med det vi da ønsker fra han. Det kan være alle mulige ting. Og jeg holdt på med ekstremt mye offring. Ekstremt mye offring. Og ja, det var ikke bra, men jeg så det ikke. Jeg var helt forblindet og så ikke at når jeg lot være å spise over lang tid, så trodde jeg at jeg offret. Sånt? Det var en offring. Jeg offret det å ikke gjøre det, fordi at jeg trodde at da skulle Gud svare med noe senere. Og mye sånt nå. Jeg ga mye penger på den tiden. Jeg gir penger fortsatt, men jeg gir ikke penger på samme måten og av samme grunnen. Men da ga jeg mye penger fordi at jeg tenkte på at hvis jeg gir, så skal Gud gi tilbake igjen. Og det var en offring av penger. Jeg har hørt om pengeoffer, sant? Vi tar opp et offer. Spørsmålet er, hvis du tar opp et offer, er det samme prinsippet du tenker da? For det var det jeg gjorde. At jeg offret penger til andre mennesker, men først og fremst til Gud, og trodde at ved å offre penger, så skulle Gud velsigne meg. Det som jeg har skjønt nå, er at jeg er så velsignet som det går an å bli. Det går ikke an å bli mer velsignet enn jeg er. Så når jeg gir penger nå, så gir jeg penger ut fra at jeg er velsignet. Sånn? Og for å si det sånn, hvis du har en venn, eller hvis du er gift, eller kjæreste, og så kommer vedkommende og gir deg en veldig god klem. Hvis du vet at tanken bak og grunnen til at vedkommende gir deg denne gode klemmen, er offertanke. Hvis denne tanken rett og slett er at nå, enten på grunn av dårlig samvittighet, så skal han liksom betale med en klem, for at vi nå skal være venner igjen, så nå må jeg betale deg med en klem. Eller for å oppnå noe mer for deg, ved at jeg nå gir deg en klem, så håper jeg at jeg får, at det senere skal du, ja, det kan være mye man tenker på der. Så spørsmålet er, eller tingen er der, at dette her kommer inn i alt sammen, og vi ser det inn i hele livet vårt, disse offringene av gode gjerninger, og det å unngå å gjøre vonde gjerninger og så videre, der det faktisk er å vandre i kjøttet. Så når jeg, altså hvis noen kommer og gir deg en klem, og gjør det fordi at de egentlig bare er egoistiske og vil ha noe tilbake, så vil du ikke ha den klemmen. Hvis noen gir deg en hundrelapp, fordi at de tenker at hvis jeg gir denne hundrelappen, så kanskje Gud vil velsigne meg, og nå har jeg det siste hundrelappen jeg har igjen. Og predikanten sa at ja, har du det siste, så gir du det siste, liksom, og så videre, sant? Og da må jeg bare så den, og så gir du det til noen som du tenker, jeg vet hva, da kan du ha den hundrelappen for deg selv, jeg vil ikke ha den. For da er det et offer. Og Jesus var det fullkomne offeret som ble offret en gang for alle, men han ble ikke offret. Offringa hans. Skal vi se om dere er med på denne. Offeret som Jesus var ikke et offer for å endelig blidgjøre en sinna Gud. Det var ikke sånn at, nei, griser, og, nei, det var kanskje ikke griser, sauer og kalver og sånne ting, nei, det vil jeg ikke ha, sant? Så jeg må bare, Gud satt i himmelen der og, nei, jeg er fremdeles sur på menneskene, det hjelper ikke det. Åja, du kommer med det, ja. Nei, det vil jeg heller ikke ha. Og så måtte han liksom, ja vel, da får jeg offre min sønn da, så jeg endelig blir liksom. Altså det blir liksom, det er jo
Det er jo to forskjellige, altså det er jo ikke tre enighet, det er tre uenighet. Den ene er blid og den andre er sur. Sant? Nei, det var ikke sånn. Men hvorfor blir da Jesus offret? Som det fullkomne offer. Jo, fordi vi mennesker, i vårt sinn, i vårt kjødelige sinn, i vårt blindhet, helt fra treet med kunnskap om godt og vondt, vi tenker offertanken. Vi tenker vi må offre. Vi må gjøre godt. Sant? Vi har den tankegangen. Så kommer Gud og så sender han loven til et folk for en viss periode for å vise at det greia dere holder på med er ikke sånn jeg tenker. Deres tanker er ikke mine tanker. Sant? Deres veier er ikke... Men jeg skal sende mitt ord, og da skal dere begynne å tenke sånn som jeg tenker. Og det er Jesus når han kommer. Så menneskene tenker offertanken. Gud vil ha slutt på offringa. Og han sier det i Hebreerne. Det skal jeg klare å finne. Skal vi se. I Hebreerne. Kapittel 10. Så sier han. Derfor i det han kommer inn i verden, sier han, offer og gave ville du ikke ha, men et legeme har du forberedt for meg. Brennoffer og syndoffer hadde du ikke behag i. Da sa jeg, dette er Jesus som sier altså, sant? Jesus sier da, se, jeg kommer i bokrullen er det skrevet om meg, for å gjøre din vilje, Gud. Først sier han, offer og gave, brennoffer og syndoffer ville du ikke ha, og du hadde heller ikke behag i dem. Det som altså etter loven blir båret fram, deretter sa han, se, jeg kommer for å gjøre din vilje. Han tar bort det første, så han kan innsette det andre. Ved denne vilje er vi blitt hellighet ved offringen av Jesu legeme en gang for alle. Så Jesus trengte å offres, men ikke sånn som vi trodde at offring måtte bli gjort. For vi trodde at offring måtte gjøres, for å blidgjøre en sur Gud som måtte la sin vrede komme og bli kvitt sin vrede og bli kvitt sin utilgivelighet. Men offringen måtte skje fordi at loven krevde offer. Og fordi vi mennesker krevde offer. Og Gud ville sette en stopper en gang for alle for all denne offringen. Og han ville sette oss fri fra det systemet med å prøve å gjøre mest mulig godt og unngå å gjøre mest mulig vondt for å oppnå ting. Så ville han sette oss fri fra det ved en gang for alle offre Jesus, ta på syndene og alt som skjedde på korset ved hans død, de tre dagene han var i dødsriket, og ved hans oppstandelse, og når Helligånden kommer, og så videre. Så alt dette som skjer her, gjør han for å sette oss fri fra det som kom med syndefallet. Og hva kom med syndefallet? Jo, vi ble blinde. Vi begynte å gå i mørket og kjente ikke Gud. Og vi, i vår tankesinn, trodde at vi hadde en sur Karlsen, som vi snakket om i stad, i begynnelsen. Vi hadde en sur nabo, en sur Gud, som var sur på oss, som ville straffe oss. Og derfor drev vi å offre i vårt tankesett gode gjerninger på å gjøre mest mulig godt for å prøve å blidgjøre denne guden. Og det holder vi fortsatt på med. Men Jesus kommer for å sette oss fri fra dette og fylle oss med sin kjærlighet. Gi oss sin fred. Velsigne oss 100%. Og gjør oss fullkomne. Så fullkomne som det går an å bli. Vi kan ikke bli mer ett med han. Vi er ett med han. Vi kan ikke få mer av hans fred, vi kan oppleve mer av hans fred. Men du kan ikke få mer av hans glede, du kan oppleve mer av hans glede på innsida. Du er fullkommen, du kan ikke bli mer fullkommen, men du kan oppdage hvor fullkommen du er. Det handler om, sant? Det handler ikke om at du kan få mer av hans kraft. Det handler om at du skal oppdage den kraften som allerede er på innsida. Det handler ikke om at du skal bli mer ren, eller hellig. Det handler om at du skal oppdage hvor ren og hvor hellig du er. Sant? Det gjelder alle ting,
Men hvis du tror den løgnen om at jeg mangler fred, jeg mangler glede, jeg mangler Guds kjærlighet, jeg mangler renhet, og så videre, så vil du i ditt kjødelige sinn prøve å gjøre gode gjerninger og undergå vonde gjerninger for å offre til Gud, for å prøve å få mer av dette. Og det er det prinsippet som kommer helt fra treet med kunnskap om godt og vondt. Loven er det ekstremversjonen for å vise at fallet bare blir, det funker ikke. Og det er ikke sånn Gud er. Så kommer Jesus, og så viser Jesus, og så sier Jesus, omvend dere, sier Jesus. Og hva betyr omvend dere? Omvend dere, jeg kommer fra ordet metanoia, og det betyr meta, betyr med, for eksempel det tyske ordet mitt, jeg kommer også fra meta, det betyr med, og noia kommer fra å tenke, så omvend dere betyr å tenke sammen med, tenke med. Og det betyr også en endring, men det er ikke en endring. Jeg har hørt mange ganger folk si at metanoia, ja, de får liksom en ny åpenbaring på omvend dere. Det betyr å change the way you think, forandre måten du tenker på. Det kan også bli det jeg kaller for lovisk. For det at hvis du får beskjed om at ja, nå skal du forandre, du må forandre måten du tenker på, så blir det også en sånn pekefinger at hvis du bare skjerper deg og tenker litt annerledes, så blir det bra for deg. Men det ordet meta betyr ikke bare forandre, det betyr også sammen med. Og det synes jeg er bare fantastisk, for det at i tillegg til de kjødelige sinn som vi har i vår, sant? Som vi har muligheten til å tro løgner, for eksempel, i vår kjødelige sinn. Vi har mulighet til å prøve å jage etter dette her og gjøre mest mulig godt i vår kjødelige sinn. I tillegg til vår kjødelige sinn så har vi Kristi sinn. Og i Kristi sinn, der tenker vi sammen med Gud. Og når Jesus da kommer, så kommer ikke han for å si, altså, for å bekrefte og si at, ja, her har dere levt i loven, og nå kommer jeg for å si at, ja, det er helt riktig, det bildet dere har av Faderen, det er helt riktig. Bare fortsett å tenke som dere tenker, prøv å gjøre mest mulig godt, prøv å gjøre mest mulig vondt, så kommer det til å gå det bra, og så er det det han fortsetter, sant? Nei, Jesus kommer og sier, metanoia, sier han. Omvend dere. Tenk sammen med meg. Forandre måten å tenke på. Begynn å tenke sånn som Gud tenker. Hvordan tenker Gud? Han tenker ikke straff og belønning. Han tenker ikke, jeg må, altså, og nå må de gjøre mer godt sånn at jeg kan få lov å velsigne de. Nei, han tenker ikke sånn. Han tenker ikke, nå vil ikke jeg være sammen med Ole, for det er Ole, han har jo gjort en synd nå, så nå hører jeg faktisk ikke, jeg husker til og med en menighet jeg var i tidligere, der fikk jeg også forkynt at hvis man hadde gjort en synd, så hørte ikke Gud bønnene dine. Sant? Så var det liksom sånn, la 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 la, jeg hører det, ikke sant? Jeg hører at Gud liksom snur ryggen til, han blir sur, du har gjort en synd, og han vil ikke være sammen med deg, og han trekker seg unna deg, og så videre, den der greia der. Den bildet hadde jeg. Det tankesettet hadde jeg. Og jeg skjønner nå at jeg hadde det i det mitt kjødelige sinn. Det var ikke i Kristi sinn jeg hadde det. Men jeg trengte en omvendelse i mitt liv. Og jeg tenkte trengte å begynne å se Gud sånn som Gud virkelig er. Og hvordan kan vi se Gud sånn som Gud virkelig er? Jo, ved å se på Jesus. Det er bare Jesus som kan vise oss Faderen. Loven viser oss ikke Faderen. Loven viser oss problemet vårt i det ekstreme. Loven viser oss ekstremversjonen av hva det gode er og det vonde er, som vi må passe på å gjøre det og ikke gjøre det. Så skal det gå sånn og sånn og sånn. Det er loven. Den viser oss ikke Gud, men loven måtte oppfylles på korset. Derfor så har vi en straff som kom på korset. Det står straffen lå på han for at vi skulle ha fred. Ja, hvilken straff? Jo, den straffen loven krevde. Så loven måtte oppfylles på korset, men samtidig så viser Jesus i tillegg, og det blir jo mye, mye større, når han viser oss ikke bare det, hvordan loven er, og at den måtte straffes og oppfylles, men han viser oss også hvordan Gud er, hvordan Faderen er. Og den beste bildet på hvordan Faderen er, synes jeg, det er Jesu måte å tilgi på. For vi har hatt en tanke, altså alle vi kristne, det kan vi enes om, at Jesus vil at vi skal tilgi våre fiender.
Det er det ingen som blir sur på meg hvis jeg forkynner inn i kamera. Sant? Jesus sier at vi skal tilgi våre fiender. Ubetinget. Uten at de ber om tilgivelse. Uten at de betaler tilbake igjen det de har gjort. Helt 100% ubetinget. Det er vi helt med på. Alle er enige i det at Jesus han sier tilgi og be for de som forfølger deg og så videre. Så den er vi veldig enige i. Men, og så en annen ting vi også er enige i, det er at Jesus også tilgir sine fiender. Ubetinget. Når du ser Jesus vandre rundt disse tre årene som vi ser veldig, som det er skrevet om. Så vi ser at Jesus for eksempel, det kommer en kvinne som blir med makt dratt til han, som er grepet i hor. Hun kommer ikke sånn, hun kommer ikke liksom våknet til seg selv og tenkte, oi, dette her er galt, nå går jeg og sier unnskyld til alle som jeg har gjort galt mot, og så skal jeg gå til Jesus, og så ligger jeg på knærne og ber om tilgivelse til han. Nei, hun ble dratt med makt dit. Hun var ikke en angrende synder, det kan godt være hun var det, at hun skjønte litt når hun lå der, men hun var ikke det når hun ble dratt dit. Allikevel så viser Jesus sin tilgivende holdning overfor hun. Heller ikke jeg fordømmer deg. Vi vet jo den historien. Og historie på historie på historie så viser Jesus at han også tilgir de som forfølger han. De som er imot han. Det kom det er en som hogger øre. Altså Peter hogger øre av en soldat. Og så skulle han tro at ja, men da ville kanskje Jesus bare, ja, men det er helt greit, for han fortjener det. Her er det straff og belønning. Det er sånn jeg funker. Straff og belønning her. Straff på deg. For du prøver å ta meg til fange, da blir det straff på deg. Det var jo det bildet man hadde av Gud. At Gud var en Gud som straffet og belønte. Nei, han tar øret opp og leger han. Ubetinget kjærlighet, ubetinget tilgivelse. Og det sterkeste jeg kan komme på, hvordan Gud viser oss når han tilgir oss, det er når Jesus går gjennom hele lidelsen. Når Jesus går gjennom hele lidelsen, så begynner jeg å bare se mer og mer at Jesus, når han blir tatt til fange, så ser han med kjærlighet på de som tar han til fange. Han ser med kjærlighet på Judas når han kommer og forråder han. Han ser med kjærlighet. Han er tilgivende overfor Judas gjennom hele det Judas gjør. Sant? Han holder ikke opp mot han en eneste gang. Han er tilgivende overfor de som tar han til fange. Han er tilgivende overfor de som slår han. Ser med kjærlighet tilbake på de. Han er tilgivende overfor de som spytter på han og spotter på han. Han er tilgivende overfor de som sier korsfest, korsfest. Når de pisker han med disse her, denne pisken som er så grusom, sånn at kjøttet detter av kroppen hans, eller blir rivet av kroppen hans. Så jeg tror at han snudde seg, jeg tror at han så med kjærlighet på de som gjorde det. Og at han ikke holdt det opp imot de. Selv om de ikke ba om tilgivelse, selv om de ikke omvendte seg, sånn gammel tankegang omvendte seg, sant? Jeg tror at han så med kjærlighet og var tilgivende gjennom hele prosessen. Når de spikret han fast til korset, så tror jeg at han så på de med tilgivelse og var tilgivende gjennom hele prosessen. Når han hang på korset, så sa han, så ropte han ut, tilgi de, for de vet ikke hva de gjør. Og han ropte ikke ut, tilgi de, akkurat som om, jeg vil tilgi de, men du pappa vil jo ikke, så nå må jeg bare, vær så snill pappa, du må tilgi de. Nei, Gud var i Kristus og forsonte hele verden med seg selv. Og han tilregner ikke dem deres overtredelser. Så det ropet Jesus kommer med der, er et rop fra Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd. Jeg tilgir dere, for dere vet ikke hva dere gjør. Men hvorfor trenger vi korset da? Hvorfor trenger vi at synden blir lagt på Jesus? Vi trenger det for at vår samvittighet skal bli renset fra døde gjerninger, som det står i Hebreerne 9.
vår samvittighet trenger å bli renset fra døde gjerninger. Sant? Fordi på vår samvittighet så kan vi gå rundt med synd på samvittigheten. Og det gjør vi. Mange mennesker går rundt med synd på samvittigheten. Men det kan du bli satt fri fra. Du kan bli 100% satt fri fra synd på samvittigheten. Og hvordan kan du bli satt fri fra synd på samvittigheten? Enten så er det den gamle måten som jeg drev på med før. At du hele tiden spør, er det noe synd nå? Er det noe synd nå? Er det noe galt nå? Og så ber du om tilgivelse. Og så har du, for da har du små øyeblikk i livet ditt der du ikke har synd på samvittigheten. Så da går du mellom synd på samvittigheten, ikke synd på samvittigheten. Synd på samvittigheten, ikke synd på samvittigheten. Det er det livet som man får hvis man tror at tilgivelsen skjer gradvis, og at hver eneste synd må bekjennes for at den skal tilgis. For å si det sånn, ordet bekjenne, det er det greske ordet homologeo. Homo betyr det samme. Logeo betyr å tale. Bekjenne betyr å tale det samme, og si det samme som. Og å bekjenne synd handler ikke om å være ned på knær og være så snill, kan du tilgi meg denne synden. Nei, å bekjenne synd er å si det samme som Gud om den synden. Og det er, takk Jesus for at den er tilgitt. Takk Jesus for at den ble tatt på korset, og at du har tilgitt meg. Det er å si det samme som Gud om synd. Altså å bekjenne synd. Så hvordan kan vi bli satt fri fra synd på samvittigheten? Du blir ikke fri fra synd på samvittigheten ved å be om tilgivelse for flest mulig synder. Da går du rundt og er enten fordømt eller stolt. Fordømt eller stolt. Fordi at da går du rundt i det gamle tankesettet med et bilde av en Gud som tenker straff og belønning og tror at du skal gjøre mest mulig godt og minst mulig vondt og be om tilgivelse for hver eneste minste synd. Det er et slaveri som jeg har vært i årevis. Og det er et grusomt slaveri som jeg sleit med helt til jeg ikke klarte det mer. Og jeg takker Gud for at han har satt meg fri ved åpenbaringen om at en gang for alle så renser han all synd. Ikke for at Gud ikke skulle se ham, men for at vi skulle bli satt fri fra synd på samvittigheten. Og i Hebreerne 10:1 så står det: For loven som var bare en skygge av de kommende goder og ikke selve tingenes egen skikkelse, kan aldri med disse samme offrene som de stadig offrer år etter år, gjøre dem fullkomne som bærer dem fram. Altså, denne offringen som de holdt på med, kunne aldri gjøre folk fullkomne. For ville de ikke da ha sluttet med å bære offrene fram? Altså, hvis det var et fullkomment offer, ville de ikke ha sluttet å bære fram. Alle kristne er nok enige at Jesus er et fullkomment offer, men de slutter ikke å bære offrene fram. De fortsetter å bære offer i form av penger, i form av lovsang, i form av alle mulige ting som de prøver å offre til Gud. Men så kommer det verset som jeg skulle fram til nå. For ville de ikke da ha sluttet med å bære fram offrene? For de som hadde del i denne tjenesten, og som en gang var renset, for en gang for alle, sant? Ville da ikke lenger ha synd på samvittigheten. Hvis du skjønner at for en gang for alle, så tok Jesus på seg synden, og da han hadde fullført renselsen, satte han seg ved Faderens høyre hånd. Det gjorde Jesus før du ble født. Han fullførte renselsen. Sannheten om det setter deg fri. Sannheten at all synd ble renset en gang for alle, det setter deg fri. Ikke sannheten som jeg trodde før, at Jesus er full av nåde og sannhet, og så trodde jeg sannhet var at der har du en synd, og det må du slutte med, og det må du slutte med. Og det trodde jeg var sannheten før. Jesus er sannheten, det vet vi. Og sannheten setter oss fri. Og sannheten er, det er sånn Jesus viser Faderen, sannheten er det som skjedde på korset. Sannheten er at du har alt, at du er fullkommen. Det er sannheten som setter oss fri. Og sannheten om at du er fullstendig tilgitt av Gud, samme om du har bedt om tilgivelse eller ikke bedt om tilgivelse, du er fra Guds side, har du alltid vært tilgitt. Og det Jesus gjorde på korset kan sette deg fri. Han forsonte deg for lenge siden
Nå må du skjønne at du er forsont. Sannheten er at du er forsont, og når du skjønner at du er forsont, så kan du senke skuldrene, og så kan du med full frimodighet komme inn for tronen og kjenne at du ikke går rundt med fordømmelse lenger, og ikke med synd på samvittigheten. Det var det jeg skulle snakke om i dag. Takk for meg.